Vi vil gå nå til på side 151. Bare en liten kommentar før vi går videre. Jeg har ikke tenkt å gå gjennom de detaljene her, for denne her er veldig lik det som er i øvinga. Og her kan dere se på det her igjen, det er sånn fotballkamp da. Der det er snakk om at du har en fire-sjanserskamp her nå. Og da, hvis du har en fire-sjanserskamp, hva er sannsynligheten for at ekstra er antall skår til mål i løpet av en fire-sjanserskamp? Det er ganske sjansefattig da, å ha bare fire sjanser i løpet av en kamp. Hva er sannsynligheten for å score null mål? Hva er sannsynligheten for å score 1, 2, 3 og 4 mål? For da kan du maks score i 4. Og da er hovedpoenget det, her er fotballkampen da, at da må vi først forklare hvorfor ekstra binomisk, for det var ikke oppgitt i oppgaven. Og sånn sett så er det veldig likt det som er i øvinga vår etterpå. Og da må vi begrunne det, en av at vi har bare to mulige utfall, det ene er 25%, så her er suksessraten ganske lav. Her er det bare 25%, for det er definitivt ikke sånn at alle sjanser du skaper en fotballkamp ender i mål, overhovedet ikke. Slik at fiaskoen er størst da, her nå, er 75%. Og 25 pluss 75 er selvfølgelig 100. Og det er samme sannsynlighet, 25, 25, 25, på alle fire sjansene. På alle fire sjansene så har de samme sannsynlighet, og alle fire sjansene er uavhengige, og de gjør totalt 4 forsøk da. Og da er dette her en binomisk fordeling, og da kan vi gjerne illustrere sånn som dette. Det er fiaskokula, og det er suksesskula, så det er bare to typer. Og da ser dere at da bruker vi formelen for å regne ut det vi tidligere i øvinga fikk oppgitt i oppgaver. Det vi tidligere bare fikk oppgitt i en tabell i øving 2, det må vi nå, ser dere, regne ut. Så her er x lik 0, er 32% sannsynlighet for at du i løpet av en 4-sjanserskamp skårer 0 mål. Hva er sannsynligheten for at du skårer 1 mål i løpet av en 4-sjanserskamp? Jo, det er 42. Hva er sannsynligheten at du skårer på alle 4-sjansene dine? Ja, det er bare 0,004, som er altså 0,4%. Godt under 1%, altså. Så her må vi regne ut hver enkelt vekt basert på formelen. Der vi tidligere fikk en oppgitt i oppgave 2, så fikk vi en oppgitt. Og tilsvarende her er et veldig godt eksempel i det fra revisjon, for her er spørsmålet å finne antall feil i et bilag. Opp med alle som studerer revisjon her. Det var noen, det var 2-3 stykker, men jeg er ikke sikkert de er med her i dag. For jeg tror det er bare 45 stykker her. Så det burde være det dobbelte. Så da er vi sikkert hjemme. Det var dumt. Så da ser du at dette er tilsvarende eksempel på dette her, som vi vil at dere skal se på selv. Men da slår jeg opp på side 156 alle sammen. 156 er det, 158 er det, beklager. 158. Eller før det, så en liten kommentar på side 157. Binomiske forsøk er i omtrent alle sammenhenger da vi teller opp antall suksesser. Her er noen eksempler.